Hei, og velkommen til Line snakker med noen. I denne episoden her så snakker jeg med skuespiller Eli Anne Linnestad. Jeg møtte henne på settet på Otta med Netflix-serien Ragnarok en stund tilbake, og det var et ekstremt hyggelig gjensyn, for hun er jo da en usedvanlig hyggelig dame. Hun spilte da rollen som Wenche, og hvis jeg ikke husker helt feil, så tror jeg hun var i, altså hun sitter i kassa på butikken på en måte, der borte. Denne kvinnen er da, hun er utdannet på teaterskolen. Hun debuterte i fjernsynsteatret i 1965. Hun har vært ansatt på Oslo Nye Teater i, hold dere fast, 47 år. Helt til hun da gikk av med pensjon i 2014. Og det er jo litt sånn mindblowing for meg, at man har vært ansatt på ett og samme teater i nesten 50 år. Det hadde jeg selvfølgelig lyst til å snakke med om. Hun fikk Amanda for rollen sin i Budbringeren. Så hvis dere husker det, altså denne fantastiske, drita, crazy dama hun spilte der, så var det minneverdig. Så se den hvis dere har muligheten, folkens. Det er ikke lov å si folkens, men jeg gjør det faktisk innimellom allikevel. Beklager det. Jeg husker henne veldig godt fra min debut. Når jeg begynte å jobbe som skuespiller etter teaterskolen, så begynte jeg på Oslo Nye, og da møtte jeg jo henne. Spilte vi sammen i Nattherberget, og hun var da så innmari hyggelig mot meg, som var ung og fersk og nervøs. Så hun er jo en av de ordentlig bra damene, altså. Både som skuespiller, en ordentlig god, fin, solid skuespiller, og et veldig, veldig godt menneske. Yes, så jeg fikk henne inn i studio. Litt motvillig, tror jeg, for jeg tror hun gruet seg litt egentlig, men hun turte å komme. Hun fortalte meg det at hun hadde vært veldig nervøs, og jeg skjønner jo ikke det, men man, noen er jo det. Så da ble jeg veldig glad for at hun tok seg turen, for hun er ikke så vant til sånne ting som dette her da. Jeg tror hun, altså hun har ikke internett, folkens. Det her, nå sa jeg folkens igjen, beklager det. Dette er en dame som ikke har internett. Det er jo helt umulig å forstå. Ok, nå bare ble jeg fælt. Håper dere koser dere med dette. Dette er altså min samtale med Eli Anne Linnestad. Altså, Eli Anne Linnestad, velkommen hit til meg. Tusen takk. Tar jeg med brillene, ja. Shit, ja. Altså jeg husker deg jo så godt fra vi jobbet sammen på Oslo Nye. Ja. Jeg gikk jo forbi der nå, og da den der sceneinngangen der, så tenkte jeg, shit, her gikk jo jeg. Jeg tror det ser helt likt ut der nå som det gjorde den gang. Og, ja, fordi da husker jeg, altså jeg husker så godt altså min debutforestilling, som var Nattherberget. Ja, Gorki. Gorki, ja, nettopp. Det husker jeg. Husker ikke hvem som var instruktør, det husker jeg faktisk ikke. Var det Janken Varden, kanskje? Husker ikke. Vet du, ja, det tror jeg det var. Jeg tror kanskje det var det. Ja. For da var du, altså du var en som skulle være veldig syk i en seng. Ja, det var jeg. Så du skulle hoste så fælt, sånn husker jeg. Ja, forferdelig grei. Men det, altså, det gikk enda, men du skjønner, jeg døde jo. Du døde også? Ja, det hadde jeg glemt. Og da måtte jeg ligge under det teppet, jeg tror en halv akt, det er lenge. Ja, og nesten ikke røre på meg, i hvert fall ikke hoste. Nei. Og det var pyton, altså. Oi, ja, hver kveld? Hver kveld. Shit. Ja. Og ja, det var det som var det, ja nei, nettopp. Ja. Ja, fordi, ja, nei, ja, det glemte jeg. Det husket ikke jeg, at du skulle dø, og så skulle du ligge der. Ja, altså, dette er for folk som ikke vet noe, veldig dystert stykke. Ja, altså, det var noe Nattherberg og noe russisk, og noe, altså, folk dør, og det var fattige, ja, og jeg ble kanskje fattig, slått, og jeg husker ikke helt. Jeg tror det var, ja, mange var slemme, og noen var snille, og ja, jeg var ulykkelig forelsket i Dyk Maite, tror jeg. Altså, jeg, et eller annet sånt. Ja, jeg tror det. Det husker ikke jeg, da. Ja, det var en veldig fin opplevelse. Jeg var jo livredd selvfølgelig, for det var den første gangen i en sånn stor scene. Det er ikke noe rart. Nei, det var skummelt. Ja. Nei, fordi det jeg husker liksom fra deg da, var at, du var så veldig hyggelig. Altså, du var så veldig sånn imøtekommende og all right mot vi som var helt nye da. Åh, så fint. Det var bra.
Ja, for det var liksom ikke noe sånn... Nei, du vet, det var jo sånn liten trend en stund, vet du, at de som var der før var redde for at de ikke skulle få de unge rollene lenger, og så videre, og så videre. Ja. Så tenkte jeg, den fella der skal ikke jeg gå i. Nei. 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 Det var derfor jeg var så snill mot deg. Nei, ja, nettopp. Jeg likte deg veldig godt. Ja, det hyggelig da. Nei, fordi jeg husker jeg opplevde, hun trygg. Hun liksom, hun er ikke ute rett. Altså, grunnen til at jeg tenker på det, var sikkert for at man merket en sånn, altså jeg har merket med andre skuespillerinner at det var, at noen syntes det var vanskelig når man kom der som en sånn veldig ivrig ung. Ja. Og at noen som da hadde bikket 30 kanskje, ikke sant? Ja, begynte å føle seg gamle. Ja. Eller ikke få de unge rollene lenger. Ja. Det er jo det som skjer, så det blir en slags sånn der, forsvarsoppførsel, tror jeg, for veldig mange. Ja. Men det er jo så dumt. Ja. Man jobber jo sammen, man skal lage noe sammen. Det er jo hele vitsen. Ja, ja. Helt enig. Jeg synes det. Ja, for jeg husker jeg har fått noen sånne... Kan ikke du holde de blomsten her? Nei, du skal ikke sitte her, du skal sitte bak. Jeg bare, åja, skal jeg ha tatt noen sånne? Og det er ikke noe hyggelig. Nei, det har vært veldig vanskelig. Men du har da altså... altså, det jeg lurer på er jo da... la oss ta fra starten av da. Du gikk jo på teaterhøyskolen, du og sånn. Mm. Hvordan var teaterhøyskolen når du gikk der? For det er jo ganske lenge siden. Vet du hva, jeg skal ganske garantere deg at det var akkurat sånn som det er nå i dag. Ja, ja det tror jeg det er altså. Det er de samme unge menneskene med store forhåpninger, og så er det lærere som skal prøve å lære deg noe som du får inn i hodet ditt. Ja. Og det tror jeg det har vært i alle år. Ja. Ja. Men hvordan var liksom miljøet og sånn da? Var det, altså, jeg synes jo, altså hvordan var teaterhøyskolen for meg? Altså det jeg opplevde var vel at... at det var en mye mer sånn registyrt utdanning enn det jeg synes de driver med nå da. Og det kan hende. Ja. Ja, vi hadde jo fag, men det har de vel nå også? Ja, altså det er jo, altså vi hadde litt bittegrann kunsthistorie. Ja, det hadde vi jo. Ja, det var ikke mye. Nei, men vi hadde litt. Altså var det, men altså på din, altså du var på 60-tallet, du var der, var det sånn Stanislavski? Ja, nettopp, 62-63. Ja. Var det sånn hardt sånn Stanislavski... Nei, vi var veldig inne på Stanislavski, ja. Han var fremdeles kjempe, den store helten. Ja. Ja, det var han. Men vi hadde, jeg husker vi hadde en fantastisk fyr som het Boltse. Han var fra Polen. Ja. Og han var, vi drev med litt forskjellige sånne teknikker og sånt nå i forhold til... og uttrykke deg bare med kroppen, og ikke med tekst. Ja. Ja. Så han var storartet i det, altså. Ja. Ja. Og det var veldig gøy. Og da hadde vi sånn enkelte opptredener, sånn, når vi hadde holdt på en stund, da. Ja. Og da så han veldig glad ut, og så han på oss alle sammen, og vi var jo sånn, og så sa han, «Gott ist hier», sa han. Gud er her. Oi, oi, oi. Ja, og du skjønner, da svelte man jo da. Ja. Og det gjaldt samtlige. Ja. Vi var 12 mennesker da. Var det 12? Ja, nettopp. Var det like mange gutter og jenter som da også, eller var det? Det var 3 som måtte slutte. Oi, oi. Sånn var det den gangen. Oi. Ja. Ble man skvisa ut liksom? Ja. Ja. Nei, fordi at lærerne mente at de fikk ikke med seg nok, og at de burde ikke satse på å bli skuespiller. Nei. Så dermed så måtte de gå. Så vi var 9 igjen da. Ja, nettopp. Men hvordan fant du på at du skulle bli skuespiller da? Altså, hvor kommer du fra? Jo, det kan du si. Det er jo altså første gang jeg tenkte på det, eller det er et dikt som heter Ormen av Jakob Sande. Mhm. Og da gikk jeg i annen real, og så leste jeg det, og jeg gråt altså så forferdelig. Det er et fantastisk dikt. Ja. Og så leste jeg det høyt, og så skulle vi lese opp, for vi gikk i annen real, som sagt, den gangen. Hva er annen real for noe i dag? Ja, det er vel annen gym, eller? Nei. Nei, ikke gym. 8. klasse? Nei. 8. klasse. 8. klasse, ok. Ja, det blir det. Ja, nettopp. Og da var jeg så spent på om jeg skulle få lov til å lese det. Stykket, for vi leste en liten bit hver. Vi skulle få trening i å lese høyt i norsktimen. Og da tror jeg, hvis ikke min lærer skjønte det, men det gjorde han,
For han delte opp sånn at jeg fikk det diktet, og jeg var altså så lykkelig over å få lov til å lese det. Ja. Og jeg kom hjem til moren min og gråt. Jeg var så glad. Ja. Og så, ja, og så var jeg på noe sånn kurs i forbindelse med Bonde Ungdomslaget. Ja. Og det var jo bare tull, det var tromler, og han... Ja, var, vi drev mye med smink og sånn. Det interesserte meg ikke noe særlig. Nei, nei. Jeg ville liksom gjøre noe. Ja. Og så var jeg på et kurs, og min mor var også interessert i å bli skuespiller. Ja. Og hun ble det ikke. Nei. Og så leste hun om et kurs på Statens Teaterskole, som var for ja... Sånne som ikke kunne noe da. Og så meldte jeg meg på der, og så var jeg, da var jeg vel 17, tror jeg, ja. Såpass tidlig, ja. Ja. Og du skjønner, da var jeg frelst. Da var jeg ødelagt. Da var det gjort. Ja. Ja, var jeg helt. Og så ja, meldte jeg meg på teaterskolen da, når jeg var 18. Ja. Og så kom jeg inn. Ja. Ja, det var, ja. Men det er noe med den der, når man blir bitt av den basillen, for ja. Jeg husker også den opplevelsen. Og for meg så var det noe så dumt som at jeg gjorde Sound of Music i USA. Altså det er jo så kommersielt og enkelt, eller lett. Spiller ingen rolle. Men jeg husker bare den følelsen. Jeg husker en forestilling hvor jeg sto og spilte Liesel da. Ja. Sto på scenen sammen med Rolf. Og så var det bare som om alt bare flyter, ja. Alt bare er på plass, og så glemmer, mister du deg selv litt, ja, og så varer det i kanskje ikke så mange sekunder heller, men da blir man bare sånn, ja. Dette må jeg ha mer av, det liksom. Det er noe helt sinnssykt som skjer. Ja, det er så nydelig. Ja, det er veldig, veldig nydelig. Men det er ikke så ofte det skjer. Nei, eller? Det er det ikke. Neida. Neida, du er ikke alene om at det ikke er ofte det skjer. Nei. Det er ikke ofte det skjer. Nei, fordi det øyeblikket jeg blir bevisst på det, så liksom, nei, nå mistet jeg det, for nå, ja. Nå blir jeg sånn lykkelig over at nå skjer det. Nei, da har jeg mistet det faktisk, for da blir jeg selvbevisst igjen. Ja, nemlig. Og da kommer du inn i bildet, og ikke rollen din. Ja. Så det er helt, der er vi helt enige. Ja. Ja. Nei, for det er det øyeblikket der du søker egentlig hele tiden. Mm. Og jeg mener jo egentlig at det er da jeg synes jeg kan kalle det vi driver med for kunst. Da. Ja. Det er de øyeblikkene som for meg er. Ja. Ja. Jeg synes det er vanskelig å kalle meg for kunstner. Jeg føler at jeg er en håndverker. Og så kan det bli kunst av det. Ja, men ja, akkurat. Men det er ikke alle malere som har det bra bilder hele tiden. Eller? Nei, det er jo ikke det. Så det er, og det kan jo være bra, ja. Selv om du ikke får den fantastiske følelsen det der er. Ja. Ja, det tror jeg nok faktisk. Apropos det, jeg hadde en opplevelse som jeg ikke glemmer. Det var i Dampen. Ja. Ja, og da, altså, da gikk jeg bare inn, og så forsvant jeg. Så var jeg der, i det stykket, og tiden var uendelig. Mm. Jeg bare var der, jeg levde inn. Det var så rart. Men du klarte det over lang tid liksom? Ja, ja. Hele stykket jeg kom ut etterpå til, nei, men just hva skjedde? Sånn burde det være hver gang. Men det er det ikke. Nei, men hvilken rolle var det du spilte da? Jeg spilte hva var hun het da? Ja, nei, det husker jeg ikke altså. Men da er Dampen, og hun var så frekk og frivol og traff der, ikke sant? Det er moro og gøye roller å spille, synes jeg. Ja, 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 ja. Så er det jo morsomt å gjøre det motsatt også, men det er ikke ofte jeg har gjort. Å være genert og stille og beskjeden. Nei, får du får litt det der fremfor. Jeg får litt det der. Ja. Eller har vi gjort det før nå da? Nå, ja. Nå blir jeg nære gamle damer. Det er ikke til å komme unna det der. Det er ikke det altså, nei. Nei, ja, for du var vel, altså jeg husker jo altså deg også, ja du fikk vel ofte, for du har jo liksom, du har litt sånn stor og deilig stemme, kanskje det er det, eller altså jeg vet ikke. Ja, jeg er vel, jeg har litt mørk stemme, det er kanskje det, ja. Altså det er vel noe med måten jeg er på da. Ja. Ja, det har jo som regel med det å gjøre. Ja. Det er sjelden jeg har spilt sånn roller som er beskjedende, holdt jeg på å si. Ja. Ja. Men du har vel ikke ønsket deg det, eller jeg vet ikke, har du det? Nei, jeg synes det er morsomt med sånne frekke. Ja. Jeg synes det. Ja. Ja. Ja, fordi det, altså, du har jo gått inn og ut av det teatret i årevis. Ja. Og når jeg var der, så spilte vi jo hver kveld. Mm. Har det vært sånn hele livet, liksom? Ja. At det har vært... Det har det.
hva heter det, angsvitt eller noe sånt, når man spiller hver kveld? Jeg husker ikke helt. Ja, det gjør vel det vel, men ja, for at det, i noen ganger så var det jo sånn at du spilte om kvelden hver kveld, for de bytta jo ikke på. Nei, det er det, ikke sant? Nei. For andre teater stykker, har jo repertoar ja, som de bytter på, det høres jo mye. Det hadde vi ikke anledning til, vi var for lite ensemble. Så, og da så prøvde på formiddagen, og spilte om kvelden. Og når, da jeg fikk datteren min, så, og da hadde jeg flyttet til Vestby, som jeg jo er fra. Ja, ja, nettopp. Og da var det lov å kjøre bil, og det var mulighet for å parkere i Oslo, uten å betale noe. Ja. Tenk på det. Ja, det var fint. Ja, for da, da måtte jeg hjem, for jeg var jo alenemor. Det var jeg fra dag én. Men har du vært skuespiller på Oslo 9 og alenemor? Ja. Hvordan, oi. Du, hvordan min fikk mor du det? Og min far. Å ja, nettopp. Ja. Så det var helt storartet det, altså. Hvor gammel var du når du fikk barna? Jeg var 36. Nettopp. Ja. Så jeg tenkte nå, det er nå, ellers blir det ikke. Nei. Og jeg ville at det skulle bli, og det ble det. Nå har jeg to barnebarn. Og det er, ja! Ja, det er helt fantastisk. Ja, det er det. Ja, for jeg har heldigvis også klart å få det, det ene barnet. Men, ja. Ja. Og jeg har også vært alene. Ja. Jeg snakket med Jon Niklas Rønning om det i forrige podcast, fordi han er også alenefar da. Ja, akkurat. Og den der, han hadde en sånn historie på når han liksom hadde gått 40 minutter med den vogna i dyp snø i barnehagen, hentet denne sønnen, kommet seg hjem og handlet mat og båret alt opp alle trappene, så er det ingen som ser det, eller sier tusen takk, eller så flink du er, eller at man bare, det å stå i alle de tingene helt alene. Ja. Ja da. Hvordan har det vært for deg? Nei, altså, det var, når jeg prøvde på formiddagen da, etter at datteren min ble 3 år, så var det jo, ble det jo barnehage. Ja. Men før det så var det mor og far som hadde henne ja. Hver formiddag. Så det var veldig tøft for dem. Ja. Men det har gått veldig bra, altså. Ja. Ja, det er det. Men da var jeg først på prøve, kjørte inn, parkerte et eller annet sted i Oslo. Så var jeg på prøve, og så reiste jeg hjem og hentet datteren min i barnehagen. Og da var jeg der 4:15 cirka, og så måtte jeg være inne 6:00 igjen. Og fra 4:15 til 6:00 så laget jeg middag og var sammen med datteren min, og så var det ha det. Ja. Ja. Var ikke det kjipt? Altså, en av de tingene, altså jeg har vært freelance i alle år, og det tingene jeg tenkte på når Helle var liten, var den der, at det å ikke jobbe på kveldene. Ja. Fordi den tiden er så å legge viktig. Seg og synge og lese. Offisøren, du, ja. Oh, det. Men altså, hva gjør man da? Man må jo bare nei, det tjene ikke penger, om, liksom. Ja, og sikkert bare det, men det er jo en jobb som du ikke har lyst på å slutte med. Ja, ja. Så, det er jo det. Ja, synes du det var verdt det, liksom? Ja. Ja, men jeg er veldig glad for at du sier. Det var så veldig trist, du sa sånn, nei, fy søren, jeg skulle aldri ha gjort det. Nei, da, det synes jeg absolutt. Nei, ja. Og datteren min er stor fornøyd. Ja, ikke sant? Ja. Altså, det... Når vi spilte Peter Pan, så lo... da ble hun så vant til å være på teateret. Ja. Da spilte vi ettermiddagen, ikke sant? Ja. Så da, jeg tror hun så den forestillingen 25 ganger, ja. Og de siste gangene så begynte hun også å krabbe opp på scenen, da var hun 5-6 år. Og så la hun seg foran alle som sto og tok applaus, og så klappa hun der. Ja, det er fint. Så, ja. Jeg er en del av det her, jeg jo. Ja, visst søren. Ja, shit. Ja. Hvordan, altså, har hun blitt skuespiller eller noe sånt da? Nei, hun har ikke det. Så, hun er bibliotekar. Nettopp. Ja. Så. Ja, for jeg opplever med Helle at hun, når hun opplever, altså det er så magisk da, å være i det scenerommet med alle disse voksne menneskene som leker. Ja, gammel er hun. Nå er hun 15. Men det er klart man blir litt smittet av den, her var det gøy å være. Her er det mange morsomme folk. Her er det fine kostymer og lys. Og, ja, og mange, mange mennesker. Mange mennesker, ja. Og mange morsomme mennesker. Det er jo faktisk det, ja. Så det, nei. Ja. Men fy søren, det der å jobbe, altså det var jo, det er jo syv, det var ikke, var det 7 dager i uken lenge, var det ikke det? At det var? Og 7 dager i uken lenge å jobbe. Nei, altså, søndag jobbet vi ikke. Nei, 6 dager, unnskyld, ja, jeg mente 6. Ja. Ja, men du vet, en, men før en. Det, vet du, så var det 7. Er det sant? Ja, det er det. Men det opplevde ikke jeg. Så jeg hadde, nei, søndag var fri. Ja, nettopp. Ja.
Og så var det jo sånn, når jeg husker at jeg var der, så var det jo sånn premiere på lørdag, begynne på nye prøver på mandag, og så ja, sånn hele tiden. Det var det hendte ofte det. Oh, shit, ja. Men hvordan har det vært å være, for jeg aner ikke hvordan det er å være fastansatt. Altså, den der, du får en liste på veggen, ja. Hvor du skal liksom, der, den rollen der, det skal jeg fylle liksom neste 3 månedene med. Ja. Hvordan, hva synes du egentlig om liksom? Du vet jo, altså sånn rent økonomisk og sånn, så var jo det en velsignelse altså, ja. Å være fast. Ja. Det må jeg virkelig si. Ja. Åh, ja. Ja. For alenemor uten, uten noen, ja, ikke noe økonomisk hjelp. Nei. Da hadde det vært magert. Ja. Men gudskjelov så hadde jeg jo da fast jobb. Ja, det er sant. Ja, fordi jeg har ikke... Det er den der utryggheten som finnes ja. I å være freelance, er ganske ja. Sånn skummel. Det synes jeg er så... Det må være så døpt. Mm. Å fy, det rakker å aldri vite liksom... Aldri vite helt... Nei, hvor? Når? Men jeg tror bare jeg venter meg til det, faktisk. Det blir nok en sånn greie, ja. Altså, har det liksom gått bra lenge, ja. Og så blir man litt sånn, og så er det selvfølgelig perioder hvor det er lite å gjøre, og da får man jo helt panikk, og bare tenker, ja. Nå får jeg, nå er det over, nå skjer det aldri, når jeg blir for gammel, nå er det liksom, ja, korrekt. Ingen flere roller til meg, og så plutselig så dukker det opp, og så blir det en ny bølge med, oi, nå skjer det masse, nå går det ja. Dritbra. Ja. Og, så det er litt sånn man kjenner på. Ja, det må man da gjøre. Ja. Å Gud av meg, ja. Ja. Men du har jo likevel da, noe som fast ansatt, det jeg synes er litt deilig, er at jeg har liksom en slags frihet i bånd. Det er ingen ja. Som har kjøpt tiden min på en måte. Nei. Jeg kan faktisk velge å liksom si ja eller nei til ting. Det er jo, jeg må ikke spørre noen om lov og få nei fordi du skal spille bestemor skogmus, så det går ikke. Du kan ikke få den, ikke sant? Nei. Den der, nei. Som teater jo faktisk ofte som, ja. Tar da. Oh, ja, da. Men hvor har du hatt noen konflikter med det, eller har det vært liksom... Nei, jeg har i grunn ikke det, altså. Det har gått veldig greit, synes jeg. Jeg har fått gode jobber og gode roller, altså. Ja. Altså, synes jeg stort sett. Ja. Så jeg har ingenting å klage på, jeg. Nei. Nei. Oi. Virkelig ikke? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror ikke det. Men du synes det har vært... Ja, jeg skjønner. Ja. Men for jeg tenker jo, å helvete. Ja. Den arbeidsmengden over så ja. Lang tid, liksom. Ja, nettopp. Men hvordan har du hatt, hva slags forhold har du, hvordan har det utviklingen på teatret vært da? Det er det som jeg, som skjedde nå etter at jeg slutta. Mm. Det var jo at det ble mer åpent for at man tok inn freelancere og sånn, og det er jo kjempefint. Ja. Men det førte også til at veldig mange fastansatte gikk der og ikke gjorde noe. Ja, ja. Ja. Så det er liksom sånn blandet drops, det der. Der. Ja. Det er ikke lett å få til, vet du, å være teatersjef og så finne ut av det der. Der. Nei. Nei, det tror jeg ikke er lett. Nei, for det på Oslo Nye så har det vært mange, det har vært ganske mange faste ganske lenge, har du? Ja da. Vi var jo en gjeng, vet du. Ja. Det var fantastisk. Nei, det der er kjempevanskelig, fordi når du står utenfor og er freelance, så er det liksom... Hei, kan ikke jeg få lov å... Kan ikke jeg også få lov å være med å leke da? Ja. Og så får du ofte, nei, vi har noen i din aldersgruppe her som tar de ja. Rollene, så, du, ja. Nei, så det er ikke plass til deg, liksom. Ja. Nei, den der er vanskelig. Ja, for det er veldig. Jo, ja, fordi for, altså, jeg tror nok at jeg har kommet inn og tatt noen store roller hvor det har sikkert vært vanskelig for de som er på huset og bare, ja, jeg skal ikke få nei, hun, ja. TV-trynet skal komme inn her ja. Og ta den. Jeg er like flink til å synge som hun, men hun er en sånn TV-ansikt. Ja, ja, den tror ja. Jeg sikkert også finnes. Den er nok ikke helt enkel, nei. Nei. For mange. Nei. Så, nei, men det der er vanskelig. Husker jeg satt på en forestilling jeg gjorde som freelance. Da var alle hyret inn for å gjøre den forestillingen. Ja. Så husker jeg satt der med liksom 4 kolleger, og alle var sånn fast ansatt på Nasjonal og på Det Norske og sånn. Ja. Og så satt de og hadde en sånn samtale om hvor vanskelig det var å få permisjon, og de syntes at livet var litt røft. Ja. Og så sto jeg bare, jeg klarte ikke å si noe, for jeg tenkte, faen, ja. Dere er så jævlig heldige. Bortskjemte. Aner ikke hvor heldig dere er. For her står jeg utenfor og kommer fader ikke inn. Nei. Og dere just klager over sånn smårask. Det er bare tull. Ja. Tulleklaging. Husker at jeg liksom tenkte, men greier at jeg skjønner det også, for de vet
jo faktisk ikke helt hvordan det er Nei. Å stå utenfor da. Nei. For det gjør man jo liksom ikke. Men det burde de visst, siden man er skuespillere. For da skal du sette deg inn i hvordan andre folk har det. Ja, ja, faktisk. De burde skjønt det. Vi burde kanskje hatt et blikk. Åja, det står hun, ja. Åja, hun er freelance. Ja. Kanskje vi skal snakke litt lavere om dette? Eller når hun ikke er her. Eller en annen gang, ja. Ja, for det er røft. Men har du noe sånn, altså, du har spilt så sykt mange roller. Ja. Har du noen sånn flere sånne høydepunkter som du tenker altså for du må jo altså bare det der å få lov å spille så mye altså, altså den der utviklingen som ligger i det altså hva tenker du om sånn utvikling som skuespiller altså for jeg driver og underviser også nå så jeg liksom opptatt av liksom hvordan er det du jobber når du får en rolle altså hva Har du gått sånn automatikk i liksom, det? Fordi, ja, nei, absolutt ikke, men det er jo veldig spennende hvem du jobber sammen med. Ja. Det er spennende, for det kan gi deg mye. Ja. Ja. Og så er jeg går jo rett i følelseslivet, jeg vet du. Det er liksom der det meste ligger, synes jeg da. Ja. Hvorfor reagerer hun sånn også? Ja. Ja. Så man blir jo litt sånn psykolog også. Ja, man gjør jo det. Måte, ja. Ja, man gjør virkelig det. Det må man, for at det er veldig viktig. Det er gøy. Ja. Det er gøy. Så liksom, jeg sitter og leser teksten, og så tenker jeg, ja, hvorfor i all verden sier hun det der da? Ja. Og akkurat da? Ja. Ikke forrige siden, men akkurat der. Hva er det som trigger i det hun, den andre sier, som gjør at hun reagerer sånn? Ja. Ja. Det er spennende. Det er spennende. Noen ganger får man noen nøtter som er sånn, jeg skjønner ikke den replikken. Nei, hvorfor? Hvorfor sier jeg dette akkurat nå? Ja. Jeg kan legge den sånn, eller jeg kan prøve, hvis jeg tar den ironisk, det blir for lettvint løsning. Hva hvis jeg? Ja, det er det der. Ja, du var helt rett. Ja, det der. Du var helt rett, altså. For det er, altså, jeg føler veldig ofte at det er som en sånn detektivarbeid. Ja. Hvor jeg har fasiten her, det jeg til syvende og sist sier. Og det er jo bare resultatet av alt som ligger bak. Og det er jo det som er så, det er det som er så moro å finne ut da. Mm. Åh, veldig. Kjære. Og nå husker jeg en annen rolle som jeg var veldig glad i. Bjørn i Mannfolk. Da spilte vi gutter, alle sammen. Ja. Ja, og det var forferdelig gøy. Ja. Ja. Og jeg skulle være sånn sportstype, sånn som liksom, slagg seg beina på bordet og bare, det var veldig deilig. Ja. Ja, det var moro. Ja, det, altså jeg har fått lov å være gutt en gang, da fikk jeg en bart. Jeg elsket å få bart. Ja. Jeg gikk rundt med en sånn liten blond bart. Ja. Det synes jeg var helt topp. Ja, det er gøy, ja. Det var Kirsten Sørli som satt opp, husker jeg. Ja. Og hun var veldig fin å jobbe med. Jeg jobbet en god del med henne. Hun var ganske tøff. Ja, hun var noen som var redd for henne, men hun var strålende å jobbe med. Hun så veldig klart, og så fant hun seg ikke i noe tull. Nei. Jeg husker jeg hadde et skift, og det var i dampen. Ja, nettopp, ja. Og da skulle jeg skifte fra bare bukser og jakker og litt av hvert, og så nå skulle jeg ha på meg et korsett og strømpebånd. Og sånne nettingstrømper, og ikke så veldig mye annet. Jeg har truse da, og det tok så lang tid. Og Inger som var påkleder og jeg, vi sto utenfor og sleit og strevde, og så, er dere ferdig snart? Hørte jeg ned fra salen. Nei, sa vi, vi er ikke det. Ja, det må dere bli, vi kan ikke vente så lenge. Så... sa hun ut også. Ja. Og så etter hvert så jeg på Ingrid og sa, du sa jeg, når vi får dette her i fingra, begge to, så kan vi ta en røyk før vi må inn, sa jeg. Ja. Det er helt sikkert. Ja. Og da lo vi så fælt at vi var helt ødelagt. Ja, det var nydelig. Men det fikk dere helt sikkert til. Det gikk som er kule. For min erfaring med sånne skift, altså, når du tror det tar dritt lang tid, så til slutt så bare... Ja, så må du stå og vente. Ja. For å komme inn. Ja, for du har fått liksom... Husker jeg hadde Kirsten Sørli i... Det var vel Popcorn, tror jeg. På Sentral, da var ikke du med oss. Nei, det var jeg ikke. Nei, da var sikkert du på hovedscenen eller noe sånt. Og da... Altså, det jeg husker med henne var at... Og det her var sånn... Altså, det her er sånn som jeg opplever at det var å jobbe på teater på den tiden. Altså, regissøren var så... hadde all makt. Ja. Og det opplever jeg ikke lenger.
Jeg synes ikke det er sånn lenger. Det er mer sånn arbeidsleder som skal få alle til å på en eller annen måte fungere sammen. Ja, men da var det veldig sånn, så jeg husker at jeg, så min teknikk var at jeg sa ja til det hun ba meg om. Mm. Og så hvis hun ba meg om å stå der på scenen, så hadde jeg lyst til å stå på andre siden. Ja. Så bare på hver prøve da, så smøg jeg meg litt og litt tilbake, eller jeg gjorde litt av det jeg ville, ja. Sånn at jeg måtte skli inn mine ønsker altså, på den måten, ja. Og hvis hun, lurte meg inn. Så hvis hun, hvis hun ikke sier noe nå, så er det sikkert greit. Fordi det var sånn man tenkte da, ja. Og sånn opplever jeg ikke at det er med sånn, men når jeg har gjort altså, ting nå, så er det er en mye større frihet, skuespillerne får større frihet da. Du kan komme med forslag nå, vet du. Det kan man altså. Ja, det kunne man da også, men det var ikke ofte de ble godtatt. Nei, for det var veldig sånn det var sånn veldig regiteater, og det tror jeg egentlig var litt liksom trenden akkurat da. Det var så det. Var det regissøren, og så fikk du liksom kjeft og sånn. Ja. Altså som voksent menneske så står du og får kjeft. Ja, det synes jeg, nå synes jeg det er helt uakseptabelt. Ja, da, men da synes jeg det på en eller annen måte var, å ja, unnskyld, det stemte, vet du. Det var det verste. Nei, det var jo han giganten, han svenske. Åh, jeg er blitt så håpløs med navnet altså. Ja, ja. Han store film fyren, han gjestet på Nasjonalteatret, da traf han Liv Ullmann. Altså Bergman? Ingmar Bergman, ja. Altså, hva har han vært i byen? Nei, han har jeg aldri jobbet med, men han var liksom foregangsmannen for den typen instruktører. Ja. Ja. Ja, sikkert. Ja, for da han så og visste best og alt mulig sånt nå, og, så, ja. Og da sa de bare, ja vel. Ja. Og sånn ble vi også da, vet du. Ja. Ja, da ble mange norske instruktører som også ble sånn da. Som, ja. Eller kanskje de hadde vært det fra før, det vet jeg jo ikke da. Nei, fordi jeg opplevde også at det var veldig, og han var jo sikkert et forbilde selvfølgelig på den tiden der. Ja. Så så kom, og da var det bare stå sånn, gjør sånn, og, så. Ja. Og skuespillerne skal, altså var det sånn skuespillforakt opp, et eller annet vis? Jo. Var det ikke det? Nei, jeg vet ikke om det var forakt, nei. Jo, enkelte kanskje, men ikke sånn generelt. Nei. Det synes jeg ikke det var. Nei, for jeg husker at jeg synes det der var, eller jeg tror ikke jeg synes det var så vanskelig da. Nei. For jeg tror bare det var, altså, både teaterhøyskolen og de første årene jeg jobbet, så tenkte jeg vel at det skulle være sånn. Ja. Og så tok det litt tid før jeg etter hvert liksom klarte å, kanskje jeg ikke skal finne meg i det her, kanskje jeg skal komme med mine egne forslag og stole på at de er bra, og kjempe litt for det selv, og etter hvert som jeg gjorde mer TV, det jeg mener at jeg opplever TV og film er annerledes, ja. Der er det større frihet. På en måte så er det, på en annen måte så er det absolutt ikke det, for der er det jo virkelig avhengig av at du må passe på at sånn teknisk også, ja. Ja, for vi var jo på Ragnarok sammen, faktisk. Eller vi var der jo ikke sammen. Nei. Men vi er jo med i samme. Ja. Ja. Du, men vet du hva, jeg har ikke sett det, altså. For jeg har ikke sånn der internett. Det synes jeg er så gøy. For jeg er sånn, hvordan er det mulig å ikke ha internett? Altså, når jeg skulle invitere deg, så prøvde jeg å sende deg noen sånne videoer av forskjellige intervjuer som du visste hva det var. Ja, nettopp. Så nei, jeg har ikke internett. Så tenkte jeg, åja, hun har ikke internett på telefonen, tenkte jeg da. Åja, nei, jeg har ikke. Du, hvordan i alle dager klarer du å overleve uten dette du, det internettet? Du, det går helt strøket enda. Ja. Men nå er det ikke så lenge før at du kommer ikke inn et sted hvis du ikke skjønner hva som er i forhold til bruk. VA stod det nede, og så tenkte jeg, ja, verden er det da. Jeg skulle få opp døra for å komme opp her. Så jeg fikk hjelp da. Ja. Ja. Jeg hørte det, jeg skulle bare spørre seg. Sånn, nå svarte de deg, hørte jeg. Ja, jeg tror kanskje det er at hun er på vei nå. Ja. Men altså, hvordan, har du tatt det sånn, altså bare ble det ikke til at du... Nei, vi begynte ikke med det, vet du. Nei. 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 Altså, han, mannen min, han er akkurat lik meg når det gjelder det der. Ja. Og vi kjøpte en ny TV nå, og den klarer vi nesten ikke å bruke. Altså, vi tør ikke å slå den av, for da får vi den ikke på igjen. Vi vet ikke hva vi skal gjøre for noe, den er ikke internett på. Nei, nettopp. Nei. Så du ser at det er ikke noe Netflix, HBO... Nei, ingenting. Nei. Men er det et vanlig, altså, bare sånn at jeg får et bilde av, altså, vanlig TV? Ja. det er sånn som i gamle dager, på en måte. Ja, det er sånn som i gamle dager. Ja, for det var jo sånn. Se på, vi har liksom
NRK 1 og 2 og 3, og så, det hører jo mot det vi betaler for, liksom, ikke sant? Ja, nettopp. Men vi har ikke noen Netflix. Men hva gjør du med, hva gjør du med når du skal betale regninger og... Du, bankgiro? Det insane! Jeg visste du ville få opp til en sammenbrud. Ja. For det er, altså, bankgiro, altså, er det, det virker så tungvint da. Ja, nei da. Det er veldig, det var sånn som man gjorde det før. Ja, det er jo sånn, ja, som, men det er veldig vanskelig å huske hvordan man gjorde det. Det kan jeg. Ja, nettopp, ja. Nei, du får sånne blanketter fra banken, og så putter du alle regningene dine oppi der, og så skriver du under på den der blanketten, og så trekker de deg, så gjør banken det for deg. Nettopp. Trekker de fra der hvor du har penger og sånt nå da. Ja. Så det er, så vi ler så fælt, vi, av og til får vi sånne telefoner som sier, it's something wrong with your computer. Ja, ja, ja. Ikke sant? Ja, nettopp. Ja, ja, da både jeg og mamma min har fått det, og så begynner vi å le, og så sier vi, ja, men vi har ikke computer. Nei. Har ikke internett? Nei. You don't have computer? Og det er det verste, at vi ikke har det. Ja, det er veldig. For alt annet, det er greit, men at vi ikke har computer, ja, det går ikke an. Nei, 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 nei. De ringer sikkert ned fra Afrika eller India eller et eller annet. Ja, sikkert for å skamme. Og de, der har de det overalt. Ja, ja, da, det er for å lure oss. Ja, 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 ja. Men den går ikke, vi begynner bare å leve i det. Det er feil. Så der er vi helt sikre. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Sånn kan det ikke lure oss. Vi kan høre mye annet, men ikke det. Men altså, jeg skjønner jo ikke hvordan hverdagen går opp, ja da. Hvordan gjør du det? Når du skulle gjøre i Ragnarok, for eksempel, med, når de skal sende manus, og de sender mail, og de... Jeg har en datter som har nett. Da hjelper hun deg. Ja, ja, jeg skjønner. Ja, for det er en del sånne ting, sånne der jobbmessige ting, som er vanskelig. Det er det. Ja. Nei, altså, hun fikk alle de der... Hva spiller du i? Altså, jeg er moren til, nå husker jeg bare at hun heter Emma i virkeligheten. Hun, altså hun unge Lyse, en av de, altså en av de hoved, unge hovedkarakterene. Ja, ja, akkurat. Så spiller Kyrre Haugen Sydnes. Nei, sier jeg feil nå? Jeg sier riktig nå. Spiller da min mann, og så spiller, eller faren, og så spiller jeg moren, og så er jeg bare med, altså. I noen få etableringsgreier, og jeg er sånn frisør som snakker trønderdialekt da. Ja, men for hun, prater trønder, så jeg måtte prate trønder for å legitimisere at hun ikke snakket Oslo-dialekt, eller en annen dialekt. Ja, ja, riktig. Så jeg prøver meg på... Var du oppe i Odda? Du? Jeg var i Odda, og bodde der lengre perioder. Ja. Så det var jo, og det var en veldig hyggelig produksjon å veldig være på. Veldig ordentlig, ja. Ja, for du var, var du der ganske mye, ja, var det ikke det? Ja, jeg var det. De tok jo ikke alt sammen i en smale av de forskjellige stedene i stykket som jeg liksom var med. Nei. Sånn at jeg reiste opp og ned. Ja. Ja. En gang så kjørte vi bil til Odda. Ja. Ja, og ned. Ja, det var under koronatider. Ja, korona. Det var helt topp, synes jeg. Ja. Slippe å ta fly og tog, eller buss og båt. Og, ja, da vi søren. Ja. Det var deilig det. Ja, veldig. Ja. Så, men ja, så var jeg vel 2 ganger i København, tror jeg. Ja, nettopp. Ja, for der var ikke jeg. Nei, for jeg var bare ute. Nei, jeg vet ikke hvorfor jeg ikke var der, men jeg var ikke det. Jeg måtte ikke i studio eller noe sånt da, sikkert. Nei, men nei, det er drømmeverden. Da er det København. Å, ja, det er det, ja. Ja, nettopp. Men er det sånn at, er det spoiler hvis jeg tror at du dør? Dør karakteren din? Har ikke lov til å si noe. Å, nei! Nå blir jeg litt... Jeg trekker i meg lønn. Ja, det er det. Som jeg har fått. Ja, ja, ja. Da må jeg betale tilbake, så det går ikke. Nei, det blir veldig vanskelig, for det har man jo ikke lenger. Altså. Nei. Nei, for jeg har jo heller ikke sett alt, faktisk. Nei. Altså, det viktigste for meg er jo å gjøre jobben. Ja. Altså, det å være på sett. Ja. Sammen med kolleger og ha det gøy. Det er så gøy. Det koser jeg meg så veldig med. Men altså, resultatet er ikke så veldig viktig lenger. Nei, ikke hvis det ikke blir direkte misnøye. Men jeg har ikke hørt noe gærent, så da er det sikkert ordentlig. Ja, jeg tror det er ordentlig, så vidt jeg vet. Ja, men da er det det, vet du. Ja. Ellers hadde du måttet gjøre det om igjen. Ja. Ja. Nei, for jeg vet ikke om det blir mer eller noen ting. Altså, jeg vet ingenting.
Nei. Nei, men jeg tror ikke de vet det heller, for de skriver vel de nye episodene nå, kanskje, jeg vet ikke. Nei, hvilken episode var du med på? Altså, eller åpne episoder? Altså, det som skjer er jo, det her ligger ute, så det er ikke spoiler. Det som skjer er jo at, min mann dør, og vi må flytte. Og egentlig så var grunnen til det, var jo at Emma Bones, hun kom inn på teaterskolen, så hun hadde ikke tid til å være med. Så da, når hun... Jeg tror dette er lov å si. Når hun skulle vekk, så måtte hele familien hennes også dra. Da måtte han dø, og så måtte vi flytte til Trondheim. Da. Så da forsvant vi ut av Soga. Så med mindre hun da på en eller annen måte kommer tilbake, så får ikke jeg... Og også mammaen sin, ja. Ja, det er det. Men det er jo det som skjer. Altså, vet ikke hvordan du har hatt det opp igjennom med sånn kvinneroller og sånn, for det er jo det som skjer. Først er man den unge... piken. Pike er jo riktig ord, føler jeg. Unge piken, som en eller annen mann er forelsket i på et eller annet vis. Det er mye av det. Og så blir man mammaen til den unge piken. Og så blir man gamle roller. Og det er jo, husker første gang jeg plutselig ikke hadde den yngste rollen. Jeg husker, sånn som vi snakket om i sted. Jeg skal opp i... Og du tror på en eller annen måte at, ja, men jeg skal vel spille... Nei, det skal... Jeg skal spille mammaen hennes. Ja, ikke sant. Og så er det gjerne litt før du egentlig kunne vært moren. Altså, du er litt for ung egentlig. Ja. Men jeg skal dit nå, ja. Ja, det er ganske snort. Ja, det er veldig rart. Det er ganske snort. Men det er ikke det også litt fordi... altså, det har jo vært... Det er jo færre roller til oss, da. Ja, da. Det er det, vet du. Vi er ikke så interessante lenger. I hvert fall ikke jeg, men du er fremdeles interessant. Altså, jeg vet ikke. Jeg er mye mor og sånn, da. Men, nei, men, det er jo det som er... altså, jeg synes jo dette er så vanskelig. Det er ikke et vanskelig tema, men jeg blir så provosert av det. For det er sånn, når jeg driver og er med på ting, så er det... altså, jeg er veldig opptatt av liksom... var han på et spill i sommer, som jo egentlig er et kvinnespill, men jeg ser jo rundt meg sånn, her er det 3 kvinnelige skuespillere og 6 mannlige. Ja, det er hele veien. Hele veien. Ja. Det er altså alle ting du er med på, faktisk. Alt sånn tv-serier og sånn, spør sånn, her er det mange flere menn som har jobb enn det kvinner. De har jobb, og de har mye mer interessante, rare roller, og trenger ikke å være så søte, eller å være så... Nei, det er sånn stereotyp, kvinnetype. Veldig mye. Ofte. Ja. Men hva tenker du, hva tenker du om det sånn opp igjennom? Du, altså, jeg har fått lov til å gjøre mye som ikke er sånn søte, pene, snille. Ja. Så det var jeg glad for det... Ja, det synes jeg er... Men det, altså, noen synes vel det også er best å gjøre det. Ja, kanskje. Men jeg hadde ikke egnet meg, skjønner du? Nei. Nei, hadde ikke det. Nei, for jeg tror jeg fikk en del av de der naive unge jentene i starten der. Ja. For jeg ser litt sånn... Nei, du er veldig søt. Åja. Ja, det er det, skjønner du. Da blir det sånn. Da blir det sånn. Ja, men også, hvis du er litt frekk og sånn, så får du ikke de rollene der. Nei, det var det. Nei, for jeg fikk vel en del av de i starten, og så ellers så fikk jeg de der 5 fatal, en av hver, liksom. Ja. Men det er ikke så mye mat i de rollene, de unge, naive jenterrollene. Nei, det er kjedelig. Ja. Stort sett. Det finnes det ganske... jo selvfølgelig... Altså, det finnes jo roller som er sånn, og som har et voldsomt indre liv, for å si det sånn, altså med masse rare tanker og funderinger og alt mulig sånt. Ja. Hvis man får det, så er det jo gøy. Ja, det er gøy. Ja, sånn typ breaking the waves. Eller altså, hvis du virkelig... Ja. Altså, det er jo mange unge jenter, sånn, de aller fleste unge jenter er jo ikke snille og søte opp igjen. Nei. Absolutt ikke, men de blir bare laget sånn. Ja. Det er veldig mange menn som skriver manus, vet du. Det er veldig mange... Altså, har du noen tanker rundt det da? Ja, med menn og manus. Ja? Ja. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke akkurat noen tanker rundt det, men det har jo vært sånn siden... Altså, det er jo ikke mer enn en par hundre år siden så var det menn som spilte dameroller, for da skulle jo ikke vi spille... Vi hadde jo ikke lov til å være på scenen i det hele tatt, så jeg synes vi har kommet bra i gang med også å være med og gjøre ting. Det synes jeg. Det er virkelig
det blir bedre, skjønner du. Ja, ja. Ja, for jeg føler også at det altså jeg var veldig, veldig glad for det som skjedde med den MeToo-opplegget. Ja. Jeg vet ikke hva du tenker om det, men bare... Du, vet hva? Det synes jeg var veldig bra. Mm. Ja. Det var forferdelig, ja. Synes jeg. Ja. Men på høy tid, ja. Det var synd at det ble så alvorlig for så mange. Ja. At det ble... Ja. Ja, dritt kaller jeg det. Ja. Ja. Hvordan har det vært for deg opp igjennom da? Eller altså? Nei, ikke noe sånn. Nei. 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 Nei, for jeg husker at når jeg hørte om liksom, Me Too, var en sånn svensk regissør som snakket om det, så var jeg sånn, hæ, nei, jeg har ikke opplevd noe. Jeg har ikke syntes det har vært ubehagelig. Og så måtte jeg tenke meg om sånn, jo, det har vært ganske mange... Ingen store, alvorlige ting for min del. Ikke noe sånn Nei. Voldsomt, men veldig mange små ting og måter å bli behandlet på. Det er det, vet du. Fytte rakkeren, ja. Det er mye. Så man bare har... Det var sånn. Altså, ja. Man må ikke være sånn sur dame. Nå må være med på leken. Ja, nå må være bli. Og ikke være vanskelig å jobbe med. Og, nå har vi så dårlig tid, vet du. Ja, ja, ja. Så nå må vi bare få det til. Ja. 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 Ja, for det har vært en sånn, og mange ting etter hvert bare, å fy søren, de har sagt det og gjort det, og det skulle jo bare være, altså, mye, og så det jeg opplevde var den der, at man kunne liksom, det er ikke greit. Det er faktisk ikke greit. Jeg kan sette ned foten og si, det får du ikke lov til å gjøre, eller Nei, si. Nei, ikke sant. Mm. Ja. Ja, det har jo blitt, jeg tror det er veldig mye bedre enn det noen gang har vært egentlig. Ja, det tror jeg. Jo, det tror jeg. Så tror jeg det at man, jeg tror nok at skuespillere har fått større, eller kvinner da, ja. Har fått større medbestemmelsesrett i hvordan ting blir lagt opp og sånn. Ja. Det tror jeg. Ja. Jeg har jo jobbet med flere forskjellige unge instruktører også, som har vært knall å jobbe med, altså. Ja. Ja, så det er... det er på forandring. Ja, det synes jeg er virkelig. Det hang nok igjen i 50-tallet, 60-tallet, det kvinnesynet som var liksom fra... Du vet, det er ikke lenge siden vi fikk lov til å gå med kort og skjørt, vet du. Nei. Nei, 1920 var ikke da det kom. Mm-hmm. Så, og for ikke å snakke om å gå med bukser, det er ikke lenge siden. Shit, altså. Så det er, vi er i fremgang. Mm. Ja, hurra for jenter. Mm. Ja. Ja, vi er det også. Ja, for det er noe med det, det er faktisk ikke lenge siden. Nei, det er ikke det, vet du. Altså, og jeg ser jo for meg at det har skjedd, altså, fra du gikk på teaterhøyskolen og frem til i dag, så tenker jeg at det er ganske mye, altså, i utvikling, da. Altså, ja. Nå er det mye flere kvinnelige regissører og flere. Altså. Det er det. Mm. Så, og dessuten så har kvinnesidene forandret seg, mener jeg. Ja. Jeg tror det. Ja. Jeg kan ikke ta så feil, vel? Jeg kan selvfølgelig det, men jeg tror ikke. Nei, jeg tror nei. Det er annerledes. Altså, det finnes sikkert mye groms fortsatt. Ja, det men... gjør det ganske sikkert, men det kommer ikke til å stoppe med det. Nei. Det er to forskjellige kjønn. Ja. Så litt groms blir det nok. Ja. Ja. Jeg har jo hele, det heter ikke, filmografi heter det. Heter det det? Yes, meg, ja. Og på sitt diskografi, nei, det er jo helt annet. Altså, du har jo vært med på så veldig mye. Ja, jeg har skjønt det, for at jeg, men datteren min, hun har jo sånne moderne greier, så hun fant ut hvor mye jeg hadde vært med på. Ja. Jeg fikk en liste, jeg har ikke orket å se på det, det var så langt. Altså, her finnes ja, det. Ja, du skjønner det. Det var veldig mye. Her er det vennommer. Ja. Og så vant du jo Amanda. Ja, det gjorde jeg. På budbringeren. Ja. Hvordan var det? Åh, nei, det var, jeg trodde ikke det var sant. Nei. Nei, for det var jo to andre som var nominert også. Ja. Så vi var jo tre nominerte, og så ropte de opp navnet mitt. Da ble jeg så oppskjørtet. Ja, nei, det var helt vilt. Ja. Ja, det var rart. Ja, for jeg har også vunnet den der Amandaen en gang. Har du? Jeg har det. For hvilken da? Det var for en film som heter Limbo. Åja? Og jeg husker at jeg ble mest sånn, jeg ble så lettet over at jeg ikke tappte. Ja, akkurat.
Så jeg ble liksom, ja. Man skulle tro at man blir sånn, jeg ble veldig glad, men jeg ble mest sånn, ja. Da fikk jeg den. Ja. Ok, da kan jeg slappe av liksom. Ja. Et eller annet sånt. Ja. Nei, det var... Ja, det, ja. Ja. Ja, for det er en sånn type anerkjennelse. Selv om man later som sånt ikke betyr noe, for man gjør jo det også. Ja. Det er ikke så nøye, det er ingen som bryr seg om dette her. Altså. Nei, men det er det jo ikke. Nei. Men en selv bryr seg jo om det. Ja. Og det er jo veldig hyggelig å få en klapp på skulderen av kollegaer. Ja. For det er jo det det er. Ja, det er jo det det er, faktisk. Ja. Og det er stort, ja. Synes jeg. Ja. Ja, jeg synes det. Men du var jo helt nydelig i Budbringeren. For de som ikke har sett den, så er det... Ja. Ja. Ja, det var morsomt å gjøre. Ja. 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 Jeg elsker sånne roller som er helt på tvers. Ja. Ja. Men hvordan, altså, hvordan jobbet du med den rollen? Altså, ja, si det. Finner du noe i deg selv som er... Altså? Du må jo ha vært borte i fylla da, for å kunne spille så full. Ja. Så må du vite hva det er. Hvis du bare har drukket te, så går det går ikke. Da må du ha studert veldig mange andre fulle mennesker. Ja. Mye enklere å gjøre det selv. Ja. Ja, så det... ja. Så det, ja. Det er jo da, ja. Men det er, altså, jeg synes det er noe av det vanskeligste er å spille full. Altså, jeg synes det er kjempevanskelig, fordi jeg opplever at jeg ikke får med meg, jeg får ikke med meg øynene. Åh, ja. Det der... Det blir ikke som ikke er der. Ja. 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 Altså, hvordan var det som var... Nei, jeg vet ikke hva jeg... Nei, altså, hvis man skal være full, så må man jo... Man er jo veldig avslappet da. Ja. Så det kan være, skal vi snakke om nå? Det er jo... Ja. Man ser jo ikke så veldig godt telefon. Nei. Man blir jo litt sånn vassen i øya. Ja. Nei, så det er fryktelig morsomt. Det er veldig gøy. Du, altså, du ja, nei, det var... du hadde lurt meg nå hvis jeg... Ja. Men har det vært mye, altså jeg husker så godt når vi jobbet på Oslo Nye, så var jo, altså jeg vet ikke om du var med så ofte, det tror jeg ikke, for jeg tror du dro hjem. Ja. Men vi dro jo på håndverkeren hele gjengen, apropos fylla liksom. Ja, det var koselig. Ja, det var liksom det man gjorde, man dro på håndverkeren, ja. Som var da en sånn pub mellom Oslo Nye og det norske nesten på hjørnet der. Ja. Og der satt man jo da og røyka inne. Ja da. Og drakk halvlitre og pratet. Ja. Masse om skuespilleri og teater. I hvert fall husker jeg at jeg var så veldig sugen. Gira på det, ja. Ja. Satt der og prøvde å løse ting som ikke funket. Og ja. Kasino, rakk du kasino? Nei, jeg rakk ikke kasino. Det rakk du ikke. Ja, det var før det, ja. Det var før det. Det var der jeg var mest i seks, når jeg var i 79, så fikk jo jeg barn, og da var jo slutt. Ja. Da flyttet jeg til Vestby, ja. Og til jeg bygde hus og fikk hjelp av mor og far og, i det hele tatt. Ja. Og da var det ikke mer kafé-liv for meg. Nei. Men frem til da så tenkte jeg av og til på at jeg må i hvert fall ha brukt opp en bil og en stor villa på uteliv. Ja. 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 Og det var fint, for etterpå så ble det jo ingenting. Nei, nei, nei. Nei, så jeg fikk gjort fra meg den biten, det tror jeg var veldig sunt. Ja, det tror jeg sikkert er lurt, ja. Ja, jeg tror det. Jeg får heller ikke noe sånn angrer, altså jeg har ikke gått glipp av noe, eller jeg føler ikke at jeg... Nei. Altså, for jeg kjørte det også ganske godt ut i svingene. Ja. Så jeg var også veldig, når jeg fikk barn, så var det veldig greit å bare, vet du hva, jeg har gjort det der. Ja, det er nok. Ja. Ja. Ja, det var veldig gøy det der med... Ja, det var det. Og så gikk vi dit, og så drakk vi noen øl, og så drikk man hjem. Og så hadde vi ikke noe særlig penger, og det er sånn, nei, da har vi fått lønning nå, jeg har fått lønning, nå kan jeg bli med. Ja, da går vi ut. Mm. Ja. Downtown, var du der? Nei, det var jeg ikke. Nei. Var det også en sånn sted? Ja. Ja. Det var liksom kasino, og så var det selvfølgelig downtown da, og så var det Klubb 7. Ja, den var viktig. Nettopp. Ja, det var vel happening. Der var det ganske kult. Eller i hvert fall det som... Veldig deilig der. Ja. Så det var de tre stedene som jeg gikk på da. Ja. Og så var jeg av og til på teaterkaféen. Men det var jo liksom for å spise litt og oppføre seg ordentlig. Ja, det var litt, ja. Altså, hvem var du når du var ung da? Altså, hva slags type... Altså, har du noen bilder av sånn...
oppi hodet hvem mitt. Hvem i gjengen du var, liksom, eller jeg vet ikke. Hvem i gjengen jeg var? Ja. Nei, jeg aner ikke. Nei, det aner jeg ikke. Nei. Nei, jeg vet ikke det, men vi var en gjeng som gikk ut ja. Mye. Ja. Og det var, du vet at når jeg begynte på Oslo Nyteater, så hadde jo akkurat Thoralf Maurstad overtatt som sjef. Ja. Året før jeg ble ansatt. Så, og da ble det veldig mange nyansatte, for det var mange som måtte slutte, og noen som gikk. Ja, ja. For det var veldig turbulent. Så, ja. Det ja. Var mange som gikk opp med alderstrygd og så videre, og så var det mange som, det var noen som ble sagt opp også. Og så det var ganske hardt, tror jeg, for veldig ja. Mange. Ja. Da, ja, for han har, sånn rykte, han har en rykte at han var ganske... Du, ja, ja. Far, liksom. Ja, han visste veldig godt hva han ville, han, vet du. Ja. Ja, og han ville lage komedieteater for å få ja. Oslo Nye på beina igjen. Ja. For det var ganske så langt nede. Ja. Ja. Og det greide han faktisk, altså. Ja. Han fikk med seg Wenche Foss da, vet du. Nettopp, ja. Ja. Og det var jo den store stjerna på Nationaltheater, og ble den store stjerna på Oslo Nye Teater. Det var det som skjedde. Ja, da. Hvordan var det å jobbe med henne? Hun var fin, hun. Ja. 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 Det var hun. Ja. Men hun visste godt hva hun ville. Ja, det tror jeg. Ja. Ja, for jeg bare møtte henne, fått lov å møte henne en gang. Hun var på en premiere, og ja. Så fikk jeg snakket med henne. Ja. Og så husker jeg møtte... Hun var ganske... Det var ganske på slutten, da, så hadde hun sånn pels. Det var så nydelig, vet du. Hun var så nydelig. Ja, da. Og så var hun... Jeg fikk høre at hun var i kantinaen på formiddagen, og da var det muserende vin hele... Altså, det var ja, sånn smådrikking. Ja, det var champagne. Det, hele tiden, ja, ja, ja. Det var litt champagne, vet du, ja. Sa hun. Og så møtte jeg... Så fikk jeg møte henne, og så sa hun sånn på meg sånn... Ja, hvilken rolle spilte du igjen? Og jeg bare... Nei, jeg var hun, kona til han. Altså, det er jo det man ofte er. Ja. Ja, du var god. Og for meg var det sånn, ja, det er veldig stort kompliment, men det var nesten som om hun lette etter hun som ikke var så god, hvis du skjønner. Ja, ja. Ja, nei, du var god, det var ikke deg jeg tenkte. Nei, men det vil si at da var det veldig mange som ikke var gode. Da. Ja, det var sikkert. Det var det hun sa egentlig da, uten å si det. Ja, da. Men jeg synes det var et kjempekompliment. Ja, Wenche Foss sa ja. Jeg var god, det får deg å holde lenge. Ja, ja. Ja, for jeg innbiller meg at hun har vært ganske sterk gjennom hele... Åh, ja, bevare meg vel. Ja. Og så var Aud Schønemann, vet du. Ja, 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 ja. Hva nydelig. Ja, for hun har vel vært bare søt, eller altså? Åh, ja. Ja. Åh, ja, hun var så full av varme, hun, vet du. Ja. Ja. Veldig, veldig. Ja. Hun var et varmt menneske. Ja. Ja. Hvordan var det når de to jobbet sammen? Altså... Ja, det tror jeg. Må nesten spørre dem om, holdt jeg på å si. Ja, ja, ja. For det vet jeg ikke, men... Jeg husker det var en gang som Wenche så gjerne ville ha den rampete rollen, for den var jo morsomst da. Ja. Ja. Og Aud måtte spille den pene fra vestkanten på en måte, med blå drakt. Og da tror jeg Aud var, hun sa jo ikke noe. Aud. Nei. Men jeg husker hver gang før hun skulle inn på scenen da, så satt hun med store tårevåte øyne, nå overdriver jeg litt, men det var store, litt blanke øyne, ved siden av sceneteppet, og jeg ventet på entré, det var blomster av stål forresten. Ja, ja. Og så jeg stod og så vinket den og sånn. Så smittet hun, så hun grua seg, tror jeg. For hun, ja. det var ikke hennes rolletype. Nei. Hun var jo kjempegod. Ja, hun var kjempegod. Alltid, ja, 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 ja. Så det var ikke det. Men det var ikke noe hun trivdes i. Nei. Nei. Oh. Men Wenche hadde den som hun trivde, som ja. Aud ville ha trivdes i. Ja. Ja, men Wenche var vel litt headstrong kanskje? Eller altså, ja, men altså, hun ville nok gjerne få lov til å spille noe annet enn pene dame fra vestkanten, Wenche også. Kan jo skjønne det. Ja, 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 ja. Det, så, ja. Ja. Så ja. Sånn ble det da. Ja, ja, for jeg har sett noen sånne, jeg driver og underviser i lyrikk og poesi på, på Høgskolen Kristiania. Oi. Og da viser jeg gjerne noe diktlesning som Wenche Foss har, som er, altså det er noe med Edens Have, nå husker jeg ikke akkurat hva det diktet heter, det spiller ingen rolle, men det er, altså det er så imponerende det hun gjør, altså det er så bra skuespillerarbeid, ja. Og det er veldig sånn gjennomarbeidet teknisk, det ja. Merker du, hun vet akkurat. Akkurat hvordan hun skal legge den, ja. Altså ja, den pausen ja, ja. Der, og hvordan det skal, og så kommer en liten, og så kommer neste sånn, og så, ja. Og så er det, og så er det noen forskjellige roller, og så gjør komposisjon. Hun. Virkelig. Ja.
Og det er litt, det er helt ukjent i dag. Altså, det er ikke så mange skuespillere altså, av den yngre generasjonen som jobber så teknisk. Ny tid med tekstene. For det har jeg inntrykk av at hun har gjort i alle år egentlig. At ja, det tror jeg. Absolutt. Virkelig jobbet beinhardt. Ja. Ordentlig imponerende. Ja. Og så husker jeg Helge Reis. Ja. Han var jo der når jeg var der. Ja. Det synes jeg var så stas at altså professor Drøvel var... Ja. Jeg husker Helge Reis. Hadde, ja, han var nydelig. Nydelig både skuespiller og menneske. Mm. Ja. Men han sa at det noe merkelig da. Jeg med i åpningen på hver eneste episode, og der ro jeg kan, og det det eneste jeg med. Og så jeg blitt norgeskjent, sa Helge. Ja. Og så lo han så fælt. Ja, så har han ikke... Jeg husker veldig godt når jeg var på Nattherberget, fordi jeg husker at jeg hadde en scene jeg ikke klarte å løse. Og da var jeg sånn ny og sånn og litt sånn og tenkte jeg må bare finne på noe. Så jeg hadde noen, altså jeg fant på noe litt nytt hver kveld. Ja. Og det var det ikke alle som likte på Nei, den tiden. Nei, de måtte tenke, vet du, deg Frida. Og det var kjempevanskelig. Men det husker jeg at jeg sto liksom oppe på altså sånn på en sånn slags balkong. Ja, det husker jeg. Ja. Sammen med Helge Reis, og så skulle jeg komme ned den trappa, og så skulle jeg møte Kyrre En som heter Kyrre. Kyrre Haugen? Ja. Og så kom jeg på, hva hvis jeg... For jeg skulle komme med te til deg eller noe sånt, tror jeg. For du lå jo der og holdt på å dø. Ja, hosta. Og da husker jeg fant på at, hva hvis jeg bare mister koppen? Og så, bare, så er det masse te utover hele scenen. Og så kommer neste dialog mens jeg prøver å rydde og vaske dette her. Guri genialt, egentlig. Og det var veldig gøy å gjøre også. Ja. Men jeg husker at, jeg tror jeg fortalte dette, for jeg tenkte om å være lojal mot kollegene dine. Jeg tror jeg fortalte at jeg kommer til å liksom miste den koppen, bare så du klar over at det skjer noen greier her nå. Ja. Og han ble jo stresset. Var det Helge? Nei, det var Kyrre. Okay. Kyrre heter han kanskje, ja. Mens Helge var sånn, han syntes det var kjempegøy at jeg skulle finne på nye ting. Så han sa, ja, det synes han var topp. Så han var ikke redd for det. Men jeg husker den der, og så husker jeg at, fikk jeg løst den scenen i dag? Nei, jeg fikk ikke helt løst den selv. Men den teen var litt gøy, det var litt gøy å gjøre det, men så prøvde jeg det en gang til, og da funket det ikke så bra. Og så ble det så veldig mye te på kostymen mitt, Dagit. Var det så lurt da? Stakkars påkledere som må vaske alt dette. Ja, det var liksom... Ja, ikke sant. Da husker jeg Helge Reis var helt nydelig. Ja. Det er så innmari viktig når man er ung og kommer inn på teater, at de eldre folka er liksom... Ålreit. Rause. Oppfører seg ordentlig. Ja. Ja. Jeg også har også opplevd, skal hun gjøre sånn? Det kan man også oppleve. Det kan man også. Hvem var det av det? Altså, dette... Skal jeg oute? Det var en stor, mannlig skuespiller med en mørk stemme. Jeg tror ikke jeg skal si hvem det var, for han er egentlig en hyggelig fyr. Altså, det var veldig intimidating når du er veldig, veldig ung. Ja, fy av meg. Og de liksom... Da ble han utrygg, vet du. Sikkert, ja det, er det. Ja det er det. Så han taklet det ikke? Nei, for det jeg husker jeg opplevde også, som var veldig ubehagelig for kolleger, var at jeg lærte meg teksten så fort. Jeg begynte å spille, ikke sant? Ja. Mens alle gikk liksom litt sånn og gjemte seg bak manus, for det er det man gjerne gjør, for man synes det er ubehagelig å være dårlig, for det synes vi jo alle. Ja da, det er ikke noe hyggelig. Så kom jeg og tok dem i hånda og skulle gjøre ting, og det var sånn, det var veldig irriterende. Hadde du lett for å lære tekst, du? Jeg vet ikke om jeg har så lett for det nå. Nei, men du hadde. Ja, jeg tror jeg hadde det, ja. Ja, det hadde jeg også når jeg var ung, ja. Ja. Og så var man så, gira på liksom, å begynne å spille. Liksom. Ja, La oss ikke sitte rundt bordet i en uke da, kan vi ikke begynne. Ja, og så begynne å bli urolig i beina, vet du, for du vil ut på gulvet. Ja. Men hvordan har det vært, altså du har jo vært der på dette teatret i 47 år har jeg regnet meg frem til da, men det har jeg lest meg opp på. Og så skal du ha avslutningsforestilling, som heter vel I siste sekund eller noe sånt, gjorde du ikke det? Ja. Hvordan var det å slutte et så langt liv liksom i teatret? Nei, du vet hva, jeg var ikke noe glad i den rollen jeg hadde der. Å nei! Så akkurat det gjorde ikke så mye. Nei. Men det å slutte, det var pyton. Ja. Ja, det var pyton. Ja. Mm.
Nei, vi hadde en så veldig morsom forestilling, også på Sentralteatret, noen før den. Ja. Der, så jeg husker ikke hva den het. Det var vi rømte fra gamlehjemmet, og så dro til Roma. Det hørtes hyggelig ut. Ja, det var så ordent. Ja. Det var fantastisk, og det er publikumssuksess og hele parten. Ja. Ja. Så det var, hvem var det sammen med da? Det var Anders Hatlo, ja. Og så var det... Nei, jeg husker Søren ikke, altså. Neida, ikke så farlig. Hvem som var med. Nei. Nei, jeg husker ikke. Nei. Nei. Det var to forestillinger før den aller siste, tror jeg. Ja. Ja, det tror jeg. Men hvordan, altså du likte ikke rollen, nei. Det er interessant, noen ganger så gjør man faktisk ikke det. Jeg har også hatt rolle jeg ikke liker. Nei, det var liksom... Nei, jeg skjønte ikke riktig hva jeg gjorde der. Nei. Nei. Men hva slags rolle var det? I den aller siste forestillingen? Vet du, jeg tror jeg har fortrengt den, gitt. Du orket ikke, jeg trenger ikke å huske det. Nei, altså, jeg husker søren ikke hva vi gjorde da. Nei. Hva het den da, sa du? Den het I siste sekund. I siste sekund. Og den var... Ja, nei, det var den, ja. Ja. Anne-Marie Ottesen og Karian Grønnsund. Og så Anders Hatlo, tror jeg, også var med. Ja, det var han, ja. Nei, den rollen, nei, det var, hadde ikke noe med sånn, men jeg var ikke så veldig begeistret for den rollen. Nei, nei. Jeg fikk ikke noe klar oppfatning av humoren og tristessen, nei. Og liksom hva som var hvor. Nei. Så jeg drev og forsket på det, jeg fikk ikke så hjelp til å finne fram til, nei. Rollen faktisk. Jeg fiksa den ikke, nei. Egentlig, synes jeg selv. Nei. Og det er ikke noe gøy, vet du. Nei. Nei. Nei, det er kjedelig. Ja. Og så prøver man hver kveld, da. Ja. Og prøver å finne... Hva er løsningen? Men jeg har også hatt noen sånne, faktisk. For jeg bare, denne her går ikke opp. Nei. Og så prøver du... Hva hvis jeg prøver litt sånn? Nei, det er ikke i kveld heller. Nei. Hvis jeg... Nei, det her er ikke... Men vi gir ikke opp. Nei. Og så er det sånn, er det noe gærent med meg? Er det noe gærent med teksten? Ja. Eller er det noe gærent med regien? Hva er det som ikke stemmer? Ja, for det var noe der som ikke stemte for meg. Mm-hmm. Ja. Men det finnes jo det faktisk roller som ikke går opp på. Ja da, manusmessig. Det behøver ikke være så bra. Nei. Når man leter etter hvorfor man sier den replikken, så er det faktisk ikke, det er ikke noe særlig god grunn for hvorfor de sier den replikken. Altså sånn som vi snakket om i sted. Nettopp. Ja, det skjer jo faktisk. Det, nei, så synes jeg egentlig min siste forestilling, det var vel den der, hvor vi rømte fra gamle hjemmet, tror jeg. Det var fryktelig moro å gjøre. Ja. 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 Men så skulle du gå ut av garderoben for siste gang? Og... Ja, det hadde jeg tenkt om en del ganger. Mm. Så det var lukket døra. Ja. Mm. Jeg vil si, det gjorde jeg ikke, for det var på Sentralteatret, der sto alle dørene åpne. Så det, nettopp. Ja. Ja. Nei, så det var bare å gå. Ja, det var rart. Hvordan var det? Ja, det var veldig rart. Men jeg kjente på den, du vet, toalettet er jo i kjelleren. Ja. Og den trappa ned er jo slitt. Ja. Og på den trappa så var det en sånn der kul på toppen av selve gelendret. Ja. Den klappa jeg på for siste gang. Ja, og den var nedslitt, alle de der skuespillerhendene som hadde tatt på den opp gjennom året. Mm. Ja, så jeg sleit litt på den på slutten da. Mm. Ja, det var rart. Ja, det må ha vært rart. Etter så lang tid. Mm. Har du vært tilbake da? Nei. Ikke det helt tatt? Nei. Ikke sett på noe? Nei. Hvorfor ikke? Jeg vet ikke, det er liksom... Jeg har jo sluttet der, hvis du skjønner. Ja. Og det er ikke mange kolleger igjen som jeg kjenner. Nei. Det er nye folk, det er nye teknikere. Mm. De som jeg gikk og ranglet sammen med når jeg var helt ung, de har jo sluttet de også. De har gått av med pensjon. Ja. Så jeg tenker, jeg blir litt sånn genert. Ja. Og det er ikke bare meg som gjør det, det er flere som reagerer sånn, man blir litt genert, man føler seg som litt sånn, man har ikke noe der å gjøre. Ja. Så det er noe sånt, tror jeg. Ja. Ja. Og det er en rar følelse. Ja. Ja, ja, det må det være. Mm. Savner du å spille?
Ja, jeg vet ikke riktig, fordi at nå er jeg veldig glad i å ha kveldene mine. Det må jeg si. Ja, for det er litt nytt for deg. Det er deilig. Ja, det er deilig. Ja, det er sant. Ja. Du har ikke hatt kvelder? Nei, jo, jeg har jo hatt masse kvelder også. Ja, det var altså 2 eller 3 stykker i løpet av året liksom, som man var med på, eller kanskje 4. Okay. Ja, så det har jeg jo hatt, men det er godt. Men jeg har jo vært med på radioteater og sånn etterpå. Ja. Og det er jo opp klokka 7 om morgenen for å være inne klokka 8:30 eller noe sånt. Sant? Ja. Og det synes jeg er fryktelig moro. Ja. Men også spille hver kveld. Ja. Det er jeg ferdig med. Ja. Ja. Det orker jeg ikke. Nei. Nei, det skjønner jeg. Ja. Jeg hadde en sånn opplevelse, altså, som jeg snakket om litt før da, men jeg gjorde spill nå, hvor jeg plutselig fikk, og den der, det har du kanskje fått flere ganger i løpet av karrieren, jeg fikk den der, ja, skal jeg kle meg ut og sminke meg og gå opp her da, foran alle disse menneskene og gjøre meg til. Ja. Altså, hvorfor gjør jeg dette liksom? Gang etter gang, hva er det jeg holder på med egentlig? Det er så tullete jobb, det er liksom. Vet du, det har jeg ikke tenkt. Har du ikke det? Nei, nei, for jeg fikk den, jeg fikk den plutselig, hva er det? Det så meg selv utenifra, men sånn, er dette, altså det var sånn, altså, vil jeg? Altså, fordi jeg er vel i en prosess hvor jeg gjør så mange andre ting ja, også da. Ja, det skjønner du. Som jeg liker å gjøre. Jeg gjorde jo bare det. Ja, for jeg liker jo å ha regi, jeg liker jo å undervise, jeg liker jo å lage disse podcastene, altså, og så har jeg sånn strikkeprosjekt, altså, jeg har så mye annet som jeg synes er gøy. Ja. Ja, det er jo veldig fint da. Ja, det er jeg glad for. Ja. Men det er jo også litt sånn nød, lærer, naken kvinne og spinne opplegg. Sånn du må ha flere bein å stå på når du er freelance. Du ja, det er klart det. Ja. Ja. Også for å beholde, liksom, holdt på å si sjela di. Ja. Altså, for å holde deg selv hel. Ja. Så er det viktig å ja, ja, for jeg tror det har vært viktig for meg ikke liksom lykken min stå og falle på hvorvidt jeg får roller nei, eller ikke liksom. Nettopp, nei det er akkurat for det kan man ikke gjøre nei, det er og så har det også noen ganger vært noen ganger så koster altså jeg kaster meg så langt ut i roller at de er så krevende å gjøre ja, jeg skjønner at jeg ikke helt orker det heller, hvis du skjønner ja, jeg skjønner. Det synes jeg er interessant, for jeg husker, altså når du spiller kveld etter kveld, for det her synes jeg var et problem, når jeg spilte hver kveld, og det var veldig emosjonelle ting, det synes jeg var slitsomt. Det er slitsomt, det. Altså, hvordan kom du deg gjennom det? For det, nei, det må man liksom spare litt på, altså, jeg vet ikke. Nei, det er det, man skal liksom ikke nei, det. Nei, man skal ikke det. Jeg ble veldig sliten av å skulle grave ned i gørra hver kveld for å liksom produsere. Ja, de følelsene, ja. Synes jeg var kjempeslitsomt. Ja, det kan være slitsomt. Så er det jo, altså, det er noe med de gangene du glemmer det. Ja. Hvor det bare er der. Ja. Det. Man lever jo for det. Ja. Det er ubetalelig. Ja. Ja. Så, ja. Hvordan har du det med sånn, når du jobber med kolleger da? Fordi jeg opplever jo at jeg er helt avhengig av hvem jeg spiller med. Det er kjempeviktig at man har litt kjemi. Særlig hvis man skal være sinne på hverandre og sånne ting. Det er veldig greit at man er gode venner. ja, faktisk. Det er det. Men altså, så er det jo noe med at du går inn i den personen du skal, men du har jo med deg selv, men du skal jo ikke være der. Det er den personen som er der. Ja. Det er den som sier det, den som reagerer, det er den som, ja. Mm. Så, ja. Det synes jeg er ganske, det er gøy. Ja. Ja. Ja, fordi jeg har, og slitsomt. Ja. Ja. Ja, det er det, altså. Det er begge deler. Ja, for jeg merker at jeg er veldig avhengig av at, altså av at partneren, altså at man er, altså det er noen som bare virkelig ser det. Det er kjempeviktig. Åh, ja. For jeg har også vært på scenen med, ja, nei, det er sånn glassblikk. Åh, hallo. Ja, det er ikke, det er vondt. Ja. Ja. Ja, for det, ja, jeg opplevde det flere ganger. Det synes jeg er... Men hvordan er det, altså, når jeg jobbet på Stavanger, så jobbet jeg med de samme skuespillerne igjen og igjen. Ja.
Så sånn, nå du broren min, og nå du kjæresten min, og nå du... Altså, så må det vel ha vært for dere. Ja da, ja da. Ja, gud. Ja. Ja, nei, det klarer er jo... Klarer man liksom å... Ja, man gjør vel kanskje det, eller omstiller seg, eller blir det... og så kjenner man alle, det alle den andres... triks og... Ja, men så av og til så blir du plutselig overrasket, vet du, og det er jo så gøy. Det er virkelig, ja. Det er moro. Ja. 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 Men hvordan er livet ditt nå da? Du bor i Vestby. Ja. Du har to barnebarn ja. På 12 og... 9. 12 og 9? Ja. Er det gutter eller jenter? Det er gutter. To gutter? Ja. Mm-hmm. Og du har en kjæreste? Ja. Eller mann? Ja, mann, ja. Dere er gift, liksom? Ja, vi ja. Gjorde det, Tip-top. Altså. Ja, men det er hyggelig. Jeg skjønner ikke hvorfor, men vi gjorde det. Ja, dere ja. Gifta dere også. Det høres ja, jo fint ut, det da. Men altså, hvordan er det? Dere har ikke internett? Nei, vi har ikke internett. Jeg kommer ikke over det. Men hvordan er det liksom nå, da? Altså, vi... Altså, er det... Altså, hvordan er livet ditt nå? Jeg synes det er fint. Mm. Det er veldig fint. Altså... dagen er min. Ja. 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 Og det føles veldig godt. Ja. Ja. Så når jeg skulle til deg da, så ble jeg litt sånn nervøs, for at jeg må stå opp, og så må jeg ta et tog, og så må jeg... Ja, og så, ja... skjønner du? Ja, det blir litt sånn, for jeg er vant til å ha fri, ikke sant? Ja. Ja, at man skal noe, liksom. Ja, man skal ja. Noe. Mm. Det men det har noe med alder å gjøre også, vet du. Ja. Det tror jeg. Ja, for jeg kjenner igjen fra moren min. Altså, hun er også, ja. Hun blir stresset. Ja. Når hun skal noe, liksom. Ja. Nei, det må huske, og så må du, ja. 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 Så jeg tenkte jeg skulle liksom prøve å få lest igjennom noe av dette her jeg hadde vært med på sånt, for det rakk jeg ikke, for da kom datteren min og to barnebarn i går, så der røyk hele kvelden. Så det... Ja, men det er mye viktigere. Det er mye viktigere. Ja da, det er det. Ja. Så det var veldig hyggelig. Ja. Ja. Nei, for jeg er også sånn at, eller jeg vet ikke om du er sånn da, men jeg er veldig dårlig på å huske, altså jeg dveler ikke ved ting. Jeg husker ikke så mye. Altså, hvis jeg ferdig med noe, så går jeg liksom videre. Ja. Ja, så jeg må liksom, jeg må skjerpe meg hvis jeg skal, huske bakover. Fordi jeg er ikke så sentimental, da. Det er kanskje det. Nei, ja, akkurat jeg skjønner. Ja. Ja. Men jeg vet ikke om du ikke er det, da. Men jeg bare... jeg aner ikke hva jeg er. Jeg er overfølsom enkelte ganger, selvfølgelig. Ja, ja. Det er jo veldig mange som er det. Ja, i vår bransje. Ja. Det er det. Så, men nei, det vet jeg ikke. Nei. Det er lov, det. Men det er veldig, du vet at etter som du blir eldre, så er det, vi har masse forskjellige fugler på brettet. Ja. Og ekorn. Ja. Som jager fuglene, og fuglene som jager hverandre. Ja. Så det er ganske interessant, det er krig ut på der, vet du. Ja. Det er helt utrolig, vi har på verandaen i andre etasje, for der er ikke noen katter som kommer opp. Nei. Så det er lurt. Men her en dag så var det en fugl som fløy rett i ruta, og det er rart, for den er ikke nypussa, det skal jeg bare love deg. Det er jo. Og det kom et smell som var så høyt, og så tenkte jeg, å, det der gikk gærent. Det har hendt at de har brukt en vinge eller et bein eller noe sånt, vet du. Og da, hva gjør du da, liksom? Så jeg gikk ut, og da lå han på ryggen, sånn, og så tenkte jeg, å nei. Så snudde jeg den rundt. Jeg tror det var en unge, men en ganske voksen unge. Mm. Og så satt den der på handa mi, og så strøyk jeg den over ryggen, sånn. Og så la jeg vingen på plass, sånn at den lå riktig. Mm. Og så satt med sånne store brune øyre, og så så. Åh, liksom. Og bare satt helt rolig. Jeg tror jeg strøyk på den i en halvtime. Og så plutselig, puff, så var den borte. Oi. Snakk om å få presang, da. Åh, det er fint. Ja, det var presang. Ja, guri. Jeg har prøvd å finne ut hvilken fugl det var, men det er jo ikke mulig. Det kan ha vært en sånn liten som var inn på visitt i Norge. Ja. Og det er fint. Den var så vakker, vet du.
gyllenbrun, og så svart og hvit i stripe, liksom. Nei, den var vakker, altså. Ja, nydelig. Og jeg ble så lykkelig for at den klarte seg. Det var fint. Ja, det var da begynte du sikkert å gråte. Neida. Ja, jeg gjorde det. Det skjønner jeg. Skal lite til. Ja, det er fint. Ja. Yes. Altså, jeg tenker vi skal avslutte nå da. Ja. Tusen takk for at du kom og pratet med meg. Det var veldig koselig, Line. Det var veldig koselig. Og så hyggelig å se deg igjen. I like måte. Ja, så hyggelig. Escape pod.